Men da har jeg bare lyst til å si velkommen til møtet i Jesu navn. Og i dag er vi så heldige å ha med oss vi fire. De har allerede stilt seg opp, og de skal få lov oss å synge nå rett etterpå. Og så vil jeg også ønske velkommen til Inge-Lise og Jim Kvernberg, som vi er så heldige å ha med oss. Jim skal ta det, og Inge-Lise skal ha et ord til innledning. Ja, det er godt å se hverandre, og det er godt å ha fellesskap i disse spesielle tidene som vi er i. Og så har vi også møtt hverandre for å ha fellesskap med Jesus sammen. Jeg håper at du har forventninger til hva Herren har til deg akkurat i dag. Jeg tenker vi skal ta oss og be for møtet, og vi kan godt reise oss. Kjære Jesus, jeg bare takker deg for at du er her med din ånd, og at du beveger deg nå mellom stolrekkene, Herre. Herre, vi takker for at du kjenner oss, og du vet hva vi trenger til, hva vi lengter etter. Så Herre, kom oss og møte oss her i dag. Og Jesus, så ber vi om at du kommer og gjør ordet som blir forkynt, gjør det levende for oss, så at vi kjenner at det gjør oss godt. At vi får noe som vi kan vokse på og utvikle oss på, Herre. Sånn at vi igjen kan møte andre mennesker med det livet vi har i deg, Jesus. Takk, Jesus, for at du er en levende og allmektig Gud som vi skal få lov å stole på. Takk for at du er trofast, Herre. Du vingler ikke fra dag til dag og føler sånn eller sånn, men du er den samme hver eneste dag. Takk, far, for at du bryr deg om oss. Takk for din uendelige kjærlighet imot oss. Far, så bare ber jeg om at vi alle har åpne hjerter innenfor det du ønsker oss å si til oss. Velsign hver enkelt som er kommet her, Herre. Velsign hver enkelt som hører på streaming. I Jesu navn. Amen. Det er godt å legge møtet i Jesu hender, og at han får være med oss og lede oss. Er det noen som trenger oversettelse? Is anyone in the need of translation? Eivind, kan du hjelpe henne? Vi har fortsatt ikke tolkeutstyr på plass. Det er bra. Men da slipper vi til vi fire. Vær så god. Thank you.
En gang jeg gikk til en plass som jeg brukte gå. Da drakk jeg I vennen jeg har kjent fra gammel tid. Og på spørsmål hva som hendte fikk jeg lov å si. Takk for det Golgata, jeg ble alltid den samme igjen. Takk for Golgata, jeg ble alltid den samme. Takk for Golgata, alt si vad du vill, aldrig tia still. Du kan si vad du vill, aldrig tia jag still. Om hans nåde då mäktig och stor. Dag för dag och för råd av allt som tar jag på. Nya löfte till världen som tror. Det jag löpte
den här och jag kraft av den helige ånd. Kom i godia jag under vandringen här och jag kraft av den helige ånd. Jag vill fri dig Gud utan blikt eller skam. Han tillkommer alla alma. Fram från graven han gick, kransen han fick. Satans välde är han underlag. Fram från graven han gick, kransen han fick. Satans välde är han underlag. Tusen hjertelig takk, sier vi til vi fire. Er vi ikke heldige som har sånne flotte trubadurer? Ja, det synes jeg var bra. Gi dem en ordentlig god applaus. Det fortjener dem. Albert, kan du ta deg en tur opp hit? Og dere vet det at i gamle dager, får vi si, da vi fikk lov oss å gå rundt og klemme hverandre litt, Sånn er det ikke lenger. Det var jo veldig kjekt å få lov å gi hverandre en god klem. Men nå får vi si til hverandre, den som sitter rundt oss, velkommen i Jesu navn. Hyggelig å se deg, kan dere slenge på? Albert har bedt om ordet her i dag, så nå skal han få det. Ja, koronastir. Det blir virkelig godt når den tiden over, at vi kan virkelig leve i frihet igjen. Fordi Gud har skapt oss for å leve i frihet, ikke sant? Selv om djevelen prøver virkelig å ta friheten bort fra oss, men vi er skapte for friheten, og det skal ikke han få lov til å ta fra oss. Vi må bare fortsette å kreve det tilbake i Jesu Kristi navn. Amen. Så det er utrolig godt. Jeg savner av og til, du bare kjenner, når jeg virkelig klemmer, virkelig fransinn, da savner jeg å klemme medlemmer. Amen. Fordi det er utrolig godt å komme til menigheten, og så gi hverandre en ekte klem. Ja, virkelig ekte kjærligheten, det gir en tryggheten, og man føler seg virkelig sett, og man føler seg virkelig hot, eller blir tatt vare på den måten. Så tusen takk, Anerud, det du sa, at vi gleder oss at det blir en god tid som kommer. Gamle, vi må huske, vet du hva, må bare si en ting, du lærer ikke å sette priset på noe som du ikke har mistet enda.
Når du har noe du virkelig bare tror, ja, det går bra, det går bra, det går bra. Men med en gang du mister det, da virkelig ser du hvor viktig det var, og hvor stor velsignelse virkelig det var. Så la meg bare si, for eksempel det å komme på måte, det har vi tatt for gjeves. Ja, bare jeg kan gå når jeg vil. Men med en gang alt må virkelig begrenses, da setter vi pris på å få muligheten til å komme virkelig på måte. Så derfor egentlig, jeg vil utfordre alle nå. Vi må ikke virkelig vente og sette pris på ting for virkelig etter at vi har virkelig mistet det. La oss sette pris på hverandre mens vi er hverandre. Det er så viktig. Ikke vente og sette pris på hverandre når en går bort fra oss. Men la oss virkelig gjøre det mens vi lever. I Jesu navn. Amen. Jeg skal ikke tale, men vi er så velsignet her av nye som har kommet inn, som dere vet. Det har ikke vært lettere i det siste å ønske velkommen til nye medlemmer, fordi det er vanskelig. Vi styrer ikke menigheten som vi ønsker, men vi er så takknemlige at Gud har velsignet oss med nye som har hjertet og som vil virkelig være med oss videre og bygge Guds rike og sørge at menigheten og Guds rike vokser i dette området. Og det er vi så takknemlige at vi får virkelig mange nye også, som kommer til det gode vi hadde, slik at vi kan være et team som skal virkelig synliggjøre Jesus. Det er faktisk nå vi trenger å stå sammen for å synliggjøre Jesus. Det er nå vi trenger virkelig å stå sammen som kristen for å vise åndelige muskler i det virkelig samfunnet som har blitt mer sekularisert. For vi trenger virkelig å reise oss i enheten for at vi kan vise at Jesus lever fremdeles. Og han vil leve, og han er det samme i går, i dag og til evig tid. Så derfor, hver eneste ni som kommer til oss, det setter vi virkelig veldig stor pris på. Du må vite at vi er så takknemlige. Vi ser hver eneste ni her som en gave fra Gud, faktisk. For at vi kan virkelig bli styrket. Fordi når du kommer for å styrke oss. Men det er viktig også for dere som er her å vite hvem av de nye som kommer, slik at dere skal lære å ta godt vare på dem. Fordi jeg som pastoren kan ikke ta vare på alle, men alle kan ta vare på alle. Og det er så viktig at vi må tenke, det er ikke mening heller at bare en person skal gjøre alt, men vi må lære å elske hverandre. Er vi virkelig i en menighet sammen? Det er viktig å elske hverandre, det er viktig å ta vare på hverandre, det er viktig å be for hverandre, det er viktig å lofte opp hverandre, det er viktig å ha den ekte kjærlighet som beskreves i Bibelen. Slik at den som kommer sier, wow, her virkelig er et hem. Så her vil jeg være. Og da vil jeg bare be Jutta og Eivind, kan ikke dere reise når de har endelig bestemt å melde seg inn og har meldt seg inn. Amen. Ja, dere blir fortsatt stående, ikke sitte enda. Ok, og vi har virkelig familie Karlstad. Amen. Amen. Ok, vi har Rakel. Er Rakel her? Rakel og Anna, de hadde meldt seg på, men jeg ser ikke dem her. Ok, de kom ikke. Og det er også andre som hadde meldt seg på måte, men kunne ikke komme, for de ble hindret. Det er også en familie som heter Rakel og Anna, som har også meldt seg inn. Og de er virkelig nye som vi har fått inn i menigheten det siste. Kan vi gi dem en stor applaus? Hør på meg. Hadde jeg vært Karlstad, jeg skulle ikke komme tilbake. Dette var ikke nok. La oss vise dem at vi er så takknemlige. Yes. Sånn er virkelig, kjære Karlstad-familien og Eivind og Jutta. Vi virkelig ønsker dere hjertelig, hjertelig velkommen til Sion Molde.
Det var en hilsen vi fikk fra Gud når vi fikk beskjed at dere har bestemt å melde seg inn og bli en del av oss. Vi tok det som en hilsen fra Gud, for vi vet at dere kommer virkelig med en styrke for å styrke oss. Og det er noe vi er så takknemlige for i den tiden vi lever i, slik at vi skal være mange. Jo flere vi er, jo lettere det er å ha innflytelse over samfunnet, slik at de som ikke tror kan se at vi er ikke virkelig få heller, at vi er mange som tror på Jesus. Så tusen takk at dere tok det valget å tilhøre oss, og det setter virkelig veldig pris på. Og tenke på Jutta og Eivind som reiser 3 timer, 2,5 timer en vei, 2,5 timer innan en vei, 5 timer bare for å komme på måte. Det er virkelig noe som viser at dere har virkelig hjerte for Sion Molde og for at vi skal stå sammen for å bygge Guds rike. Så hjertelig velkommen. Jeg er veldig glad i dere, og menigheten er veldig glad på Sion. Vi elsker mennesker. Så det eneste problemet dere kommer å oppleve er at vi kommer til å elske dere mer og mer, slik at vi vil gjerne se dere hver eneste søndag når muligheten er der. Så følg seg hjemme. Ikke virkelig forholde seg, virkelig, vi er ni. Ingen som blir ni i Guds hus. Vi tilhører en pappa. Aldri forholde, nei, jeg kan ikke gjøre sånn, for de er ni. Nei, det er bare de som har gått lenger som har gjort sånn. På Sion, det skjer ikke. Du kommer, og du er en del av oss, og du må aktivisere seg, og du må finne plassen din. For det er sånn vi skal alle bygge Guds rike. Jeg utfordrer hver enkelt å finne sin plass, og ikke tenke jeg er ni, for du er ikke ni, for du tilhører Jesus. Amen. Amen. Så Gud velsigne dere, og jeg gleder meg i måten med dere personlig for å snakke med dere. Amen. Takk skal du ha, Albert. Det er kjekt at vi kan stå sammen mange. Og så er vi ulike, og det er en gave, og det er en ressurs. Så vi gleder oss til å ta fatt med alle de som ønsker å være sammen med oss. Da skal vi ønske Inger-Lise opp på scenen, så skal hun få lov å dele noen ord. Og så vil de to også synge litt etter at de har gjort det. Fantastisk å se nye medlemmer, og høre at det har tatt en avgjørelse på det å komme inn til Sion. For det er lite synd siden jeg kom hit til Sion. Det er cirka, er lenge nå hjem? 2 år siden? 3? 3 år siden nå? 3 år siden vi kom inn i Sion, og da har vi stått utenom Sion ganske lenge. Men det å få lov til å komme inn til Sion og få lov til å kjenne den omsorgen, den omfavnelsen som vi fikk når vi kom inn hit, det er helt fantastisk. Ikke stå utenfor, kom, hyv dere ut i bassenget og bli med i Sion. Halleluja! Det er kjempekjedelig å stå på bassengkanten, ikke sant, og se på at alle de andre har det kjempekoselig og trives og koser seg på alle måter, og så står vi bare og kikker på. Hyv dere ut det. Det er så bra. Halleluja. Ja, sånn er det å være seg selv, ikke sant? Og nå skal jeg dele et ord. Det er så rart med Gud. Han er fantastisk pappa, for han har omsorg for hver enkelt av oss. Og jeg er den som sliter litt før jeg skal åpne et møte, eller jeg skal tale i et møte, eller om jeg skal synge, eller hva det er, så kjenner jeg blir skikkelig rocka ved det. Jeg kjenner at jeg får kamp, jeg får, nei, jeg er ikke bra nok, jeg sier ikke det jeg skal gjøre, og jeg skulle gjort så mye. Men så kommer Gud, vet du. Halleluja. Og det som står i Guds ord, så står det at Hva var det det sto? For det hjertet flyter over av, det taler munnen. Og vet du nå, i natt så har jeg drømt om maling, tapisering, gardiner, så mye rart. Og så jeg vaknet, kjære Gud, du må fylle tankene mine med andre ting. Det er jo det jeg vil ha i mine tanker. Ja. Og så vaknet jeg opp, og så får jeg lov til å kjenne det at Jesus gir meg et annet ord.
Sett meg opp med matbordet. Vi prøver å dele Guds ord fram I lag sammen I en gym. Og så begynte vi plutselig å si at tenk på alle der som sitter rundt oss nå, som ikke blir med på møtet. Ikke bli med I det fellesskapet som vi har her. Hvor trist det må være. Og tenk på de som også sitter, som kanskje 70, 80, 90 år, som ikke velger Jesus, selv om de vet at en dag skal vi jo dø. Men det liksom det at de skal dø. Vi har faktisk to Det evighet å ta av, og det endte livet, eller fortapelsen. Og det tror jeg kanskje enda viktigere at vi begynner å fortelle det vi har rundt oss. Mange sitter og sier, nei, jeg skal bare dø, og da det liksom ingenting. Jo, du har et valg I livet. Og det begynte jeg og Jim å snakke om I dag. Og så skal jeg sette meg ned liksom og kose meg med Guds ord igjen. Og så slår jeg opp, og vet du hva jeg slår opp på? Da slår jeg opp på 5. Mosebok, 30. Kapittel 19-20. Og jeg vet at noen skal sitte og kjenne at det her et ord til meg. Det et ord til oss alle sammen. Jeg kaller I dag himmel og jorden til vittne mot dere. Jeg satt foran dere livet og døden. Velsignelsen og forbannelsen. Velg derfor livet. For at både dere og deres etterkommere skal få leve. Da vil dere også elske Herren deres Gud. Vær lydig mot hans stemme og klyng dere til han. For han livet deres. Det han som gir dere livslengde. Halleluja. Tenk at vi kan bare få lov til å sette oss ned der og få lov til å kjenne at den dagen her, den tiden her, du utvalgt til. Det står I Efeserbrevet at du utvalgt til den tiden her. Det ikke tilfeldig at du her I dag. Det ikke tilfeldig at du på den jobben du har. Det ikke tilfeldigheter at du har den naboen du har. Det så mange ting vi tenker at det bare tilfeldig. Nei, vet du nå? Gud har en plan for livet ditt og for det du har I rundt deg. Så da kan vi jo på en måte bare gå frimodig inn I det og kjenne det at han legger de ferdiglagte gjerningene frem om oss. Som vi I frimodighet bare kan få lov til å vandre inn I. Og han vil gi oss kraft, styrke og frimodighet til det. Halleluja. Og vi hører på en tale vi før I for I dag også. Bli døpt med en hellig ånd så får du lov til å kjenne det. At det det livet som Jesus gir deg I dag, det det som livet. Og det det som livet til naboen din, det det som livet til onkelen din, tante din, barnebarnet ditt, alle det du møter på I hverdagen, det det livet Jesus vil ha for deg. Og da det vi som vittne for deg. Det så mange der ute som ikke leser Guds ord, Og hva Guds ord for deg? Det vi. Det vi. Det som livet og ordet for deg. Halleluja. Så vær frimodig. Fyll det med Jesus ord. Jesu ord. Jesus morgen, kveld, ettermiddag, hele tiden. Så skal vi få lov til å kjenne at det det som flyter ut her. Det det livet Jesus har gitt for deg. Så halleluja, Herre. Jeg bare takker og priser. Jeg takker for at vi får lov til å kjenne at du gir oss næring I det du har for hver enkelt av oss. Og jeg ønsker bare, Herre, om at alle skal få lov til å oppleve og kjenne på det livet som du har, Herre. Bli fylt med den hellige ånden, Herre Jesus, og da får lov til å kjenne at den glede, det å få lov til å vitne
utenom det du gjør I hverdagen, Herre. Og Jesus, bare lett om de små tingene, Herre. Lett oss dele de små tingene, for når du tar tak I, Herre, så blir det så stort, far, I Jesu Kristi navn. Åpne hjertet, Herre. Åpne hjertet, far, så du kan ta det inn I hjertet, Herre. Pløy den jorda som her, så det kan få lov til å vekse seg opp, far, og bære frukt, Herre. Bære frukt I livet våre, Herre, og for deg som har det rundt oss, far, I Jesu Kristi navn. Amen. Halleluja. Så kommer den gode mannen min her. Amen, ja. Det sånt, ja. Oi, det så godt å ha Jesus der. Så godt å få lov til å kjenne bare den friheten som han har for hver enkelt av oss. Vi trenger ikke være noen andre eller oss selv. Vi ikke det. Naboen din kan si en ting og gjøre ting, og du synes det så bra. Men det Jesus å gi det, det det beste for det. Flott, kjæring. Det utrolig godt å være to sammen I det å kjenne Herren. Og det tenker jeg at dere som sitter her som to sammen med Jesus, tenker på det. Hvor viktig det når dere setter ned opp med matbordet. Når de sitter I stua dere, eller hvor det igjen. Ta del I det og be sammen. Det å opplette Herren I sammen. Det så viktig. Og jeg vet at det er mange som har Jesus til, som ikke har den der biten der. Men begynn da, og gå da, og vandre I den biten, og dele ting sammen med den du bor I lag med, og den du elsker. Amen. Det gjør noe med livet deres. Og hvis du alene, jeg helt sikker på at du finner en kvarn. Som du kan dele og be sammen med. Var to sammen om det. Det noe helt spesielt. Det sånt, Anna. Ja. Du har en mann som ikke frelst, men hun har funnet folk rundt seg der hun kan få lov til å dele Guds ord. Få lov til å be sammen. Få lov til å være I sammen. Det viktig. Amen. Og du, verden, det var flott å se. Ja. Mennesker. Så for å snakke til et kamera som gjorde sist I stor. Fantastisk godt å treffe oss igjen. Hjertelig velkommen til dere nye her. Godt å se at Guds rike veks. Tenk på det jeg gjør, Inger, vi ikke mørkere, vi å ha det bra, trodde vi. Vi var frelst når vi var 33 år, sånn cirka. Og du, verden for et liv vi har haft. Du var frelst I 26 år. Ja. Så vi var voksne og alt og ingenting. Vi var til dem, sorten. Men så fant vi Jesus, og sier det ordet Jesus. Ja. Det så sterkt å få leve med Jesus. Vi har prøvd det meste til det andre. Både det ene og andre. Derfor så fant jeg ut at til slutt så var det ikke noe som hattet. Ingenting. Det var ikke tomt alt. Det var idrett, det var farskjermhopping, og det var alt det der. Så tar vi vet dere mesteparten om her vi holdt på med. Vi søkte mennesker I fest og alt. Og, ja. Men så kom Jesus inn. Og da var det lys. Og det et lys å vare. Det slokna ikke. Du forelsket den vare hele tiden. Tenk meg å la meg og Inge-Lise, du ble forelsket til henne, og det gikk, det blir mer om jeg forelsket til, men det går litt sånn her, men etter jeg ble forelsket, så jeg var så glad til de siste 26 årene. Det var før jeg var 9 år gift uten Jesus her, men det var litt annet liv der, enda vi var temmelig åpne og snakket sammen da, og ha det bra. Men nå skal vi ikke snakke om det, nå skal vi synge litt, Og så skal vi preke litt til slutt. Jeg håper dere åpner for Jesus I dag. For vi må ha et møte med Gud. Vi ikke kommer hit for å høre noen foredrag. Vi må ha power. Nå må vi ha det power vi trenger I dag. Så jeg så heldig fått med meg musikere I dag, gutt. Du verden, altså. De vet ikke hva jeg skal synge og spille, men de får henge seg på. Det noe, ta noe, I dag tar jeg mange sanger. Vi har så mye sanger. Men nå begynner vi en plass, og så tenkte jeg på en gammel sang her. Det finnes så mange som går rundt og skjønner ikke hva for meg så glad. Men det Jesus har gjort. Der finnes så mange som jeg kan forstå at vi går så glade vår vei. Vi gikk over Jordan for Kanaan og nå og det så himmelen for meg. Ja, det
himlen for meg. Ja, det så himlen for meg. Jeg gikk over Jordan på Kanana nå, og det så himlen for meg. I jublende lykke det roper i kor, og mange de fatte det ei. Jesus skapt oss kred på vår Herre og Krist, og gå over Jordan. De måtte ned i vannet for å komme inn i himmelen. Og du verden, det herlig å få legge livet sitt i Guds hender. Tusen takk til Inge-Lise med de ordene hun delte, og for nydelig sang. Det herlig at vi har så mange ulike gaver og kan være med oss og bidra. Nå tenkte jeg at vi skulle ha tid for velsignelse. Og jeg har lyst til å lese noe som står i 2. Korinterbrev, kapittel 9 og vers 6. Men dette sier jeg, den som sår sparsomt, skal også høste sparsomt. Og den som sår rikelig, skal høste med rik velsignelse. Enhver må gi slik som han setter seg fore i sitt hjerte, ikke med ulyst eller av tvang, for Gud elsker en glad giver. Og Gud er mektig til å gi dere all nåde i rikelig mål, for at dere alltid og i alle ting kan ha det dere trenger til, og ha overflod til all god gjerning. Som skrevet er, han strødde ut, han ga til de fattige. Hans rettferdighet blir til evig tid. Og han som gir såmannen såkorn og brød å ete, han skal også gi dere såkorn og la det mange doble seg, og gi vekst til fruktene av deres rettferdighet. Og så skal dere bli rike på alle ting, til oppriktig godhet, som ved oss virker takksigelse til Gud.
For den hjelp som dere gir ved denne tjenesten skal ikke bare fylle mangelen hos de hellige, men også skape overflod ved manges takksigelser til Gud. Denne givertjenesten en prøve på ektheten hos dere, og de vil prise Gud for deres lydighet til å bekjenne Kristi evangelium, og for den oppriktige godhet dere viser i samfunnet med dem og med alle. De vil be for dere og lengte etter dere på grunn av den rike nåde fra Gud som over dere. Gud være takk for sin usigelige gave. Har dere kastet stein i vannet noen gang? Jeg tipper alle har gjort det. Og hva skjer? Du kaster steinen nedi, og plutselig så det ringer og ringer og ringer rundt om. Det får ringvirkninger, som vi sier. Sånn det når vi skal få lov å gi til Guds rike. Da blir det ringvirkninger. Og Gud, han lover i sin nåde å velsigne oss rik tilbake. Jeg merker meg en del som det står, dere skal høste med rik velsignelse. Gud elsker en glad giver, og dere skal ha overflod, står det, til all god gjerning. Han strødde ut, og han ga til de fattige, og la det mange doble seg, og gi vekst til frukten av deres rettferdighet. Han lover at dere skal bli rike på alle ting til oppriktig godhet. Vi får altså ikke rikdommen for at vi skal holde det for oss selv, men vi skal få lov å gi det inn i Guds rike. For en tanke, det da vi begynner å snakke om himmelsk valuta, dere. Da begynner vi å transformere, eller hva heter det? Transaksjoner heter det når vi overfører fra en verdi til en annen, det ikke det? Så når vi tar våre verdier her på jorda og fører dem over i Guds rike, da sår vi inn i Guds rike. Inn i himmelen, til dit vi kommer en gang. Og så ble det litt alvorlig når det står at denne givertjenesten en prøve på ektheten hos dere, og de vil prise Gud for deres lydighet til å bekjenne Kristi evangelium. Altså, vi bekjenner også Kristi evangelium når vi med å gi inn i Guds rike, sånn at Guds rike har det den trenger til for å kunne gi, ha overflod til all god gjerning. Vi skal ikke mangle noen ting når ting virker sånn. Da skal vi få lov til å yte velsignelse, sånn at vi også får rikelig tilbake av Herren, sånn som han har lovt oss. Det vil vel komme VIPS-nummer på... Nei, det gjør det kanskje ikke, nei. Nei, det gjør det ikke. Men hvis dere merker dere, VIPS-nummer 100-349, eller 100-350, så kan du sette inn der det som du blir enig og rolig for i ditt hjerte at du vil bidra med i dag. Vi har bankterminal der på hjørnet. Der står det en sånn hånddesinfeksjon ved siden av, så dere kan bruke før og etter dere har brukt den. Tusen takk for det dere vil være med å gi. Dere som har lyst til å gi cash, så det også bøsser her fremme. Bare pass på at dere holder god avstand til de dere ikke hører til i samme kohort med. Da skal vi få lov å høre mer av Inge-Lise og Jim. Og de fortsetter også å synge også etterpå, og rett før at Jim har lyst til å tale Guds ord til oss. Og det vi spent på å høre hva som lagt på hjertet hans. Jeg har et hjerte for
som har kommet inn her i dag. Takk for at du ser til hvert enkelt hjerte her, Jesus, og du ser det vi ønsker å gi fra våre hjerte, Herre. Takk for at du den som kan velsigne de midlene, Herre. Og jeg ber om den velsignelsen, så det blir til frelse for mennesker, Herre Jesus. Det blir til oppreisning for mennesker, far. Og jeg takker for at vi som står her og bruker de midlene, Herre Jesus, at du gir oss bare den kunnskapen og den nåden over den biten, Herre. Halleluja. Bare du velsigne ut igjen, far, som du ønsker i Jesu Kristi navn. Amen. Halleluja. Vi må synge et par sanger til for å gi seg litt om Jesus. Det så godt å synge. Jeg synes jeg heldig hører meg med sånne flinke musikere. Det her det let og bra. Vi har ikke øft. Det er så fint her. Jeg kan være vitnesbyr egentlig. At vi levde livet uten Gud. Jostein Kirkenes skrev den. Så ledet Sentermusikken i mange år. Han skrev den sangen her. Kyssen er så bra. Kyssen er så fin. Gjennom. Jeg levde livet uten du. Ville klare meg selv. Jeg kjente rommet i mitt hjerte og sin. Jeg ba Jesus komme Farvel, farvel, nå har jeg
må ha en helt så mye lovsanger, vet du, men i dag var det så mye på å synge, så mye gamle gode, men skal ta en glasang til slutt da, for å preke litt. Med ekte glede. Den kan jeg, vet du. Kommer den igjen, Grise? 59. Den kan jeg. Bare syng med. Med ekte glede vi kommer til deg Gud for å gi deg vår hyllingssang. Vi vil deg prise, vi vil opphøye deg, du konge, halleluja og halleluja og halleluja, halleluja. Lyd. Åh, det godt å ha teknikere. Så kan du trykke på rette knappene. Jeg gjelder mye, ja, men akkurat det er ikke, min... Ja, jeg kan jo slå på lyden og tå av og til, men tross ikke jeg skal holde meg langt fra. Men nå er det lyd. Kjempegodt å være sammen med dere her. Og jeg, egentlig, det er klart det er mye tanker rundt ting når du skal preke. For du vil gjerne at jeg skal stille meg vekk, og at Gud skal få slippe til i menigheten vår. For hvis jeg preker, så blir det ikke noe. Men hvis Gud preker, og vi i 10 dager til vi må lære oss å høre Guds røst, så vi må høre hva han har å si til menigheten i dag. Derfor er det så viktig å komme sammen, for Gud har satt velsignelsen i menigheten. Det har han gjort, og vi er menighetsmedlemmer som skal bli fylt av Guds ord, og så skal vi, du som sitter der, gå ut og være det brevet som Inge-Lise snakket om i kvaran. Det er vår oppgave. Albert, han er hyrden vår. Han må ta vare på oss. Og det er fantastisk å ha slik en mann. Vi vet at han er glad til oss, at han tar vare på oss. Det er ikke farlig da, når Gud er satt den her. Og da er det så godt å vite det at vi er trygge, men han vinner ikke overalt. Og så skal vi være sammen, alle sammen, og se hverandre, og invitere hverandre og sånn, og dele og snakke om Jesus, sånn at vi er på hele tiden. For det var det jeg opplevde her, i Inge-Lise, den tiden vi var så kallet til Gud. Vi lengtet etter å høre noen komme og ta tak i oss og snakke om Jesus. Nei, ikke hva jeg gjorde. Mor min var her, for hun var sprudlende. Hun var kristen, men hun var mor min, sier jeg, nei, det var bare tullet av kristen greia. Så vi måtte reise helt til Gran Canaria for å treffe et ektepar som var frimodig og snakke om Jesus. Så man ikke lette folk reise halve jorda ut for å bli frelst. Det skal du sørge for i kvaran din. Det ligger det. Så takk av Jesus. Jeg vil be litt rann. Halleluja, Jesus. Vi ønsker deg velkommen her i kveld. Og vi vil legge møte i dine hender, Herre Jesus.
Du gjør hva du vil her I kveld, Herre. Så åpner du hjertet til hver engst og set her, så går du på hjertebesett. Du kjenner oss ut inn, Jesus. Du kjenner oss alle, Herre. Du ser hva vi trengte. Hjelp oss å ta imot det du vil gi oss her I kveld. Og så setter du vekk med oss og taler gjennom meg, Herre. Jeg bare priser Herre et navn for deg. Og jeg bare at du skal ta over møtet her nå. I Jesu navn. Amen. Amen. Halleluja. Takk, Jesus. Det jeg tenker på, det så mye jeg tenker på. For at det første Gud visste meg, det 26 år siden, og jeg ventet på Jesus skal komme igjen for lenge siden. Men ikke kommer han da. Og nå ser vi det her klarere enn noe. Hva tid vi lever til I dag? Og hva oppgaven vår I den tiden? Det det jeg går til å tenke på. Og Bibelen full av det. Han skriver om det skal skje. Og det, jeg forstår ikke seg. Det må noe se. Det leste ikke I Bibelen. Nei, nei, Jesus kommer. Å, nei, man kan ikke komme han da. Folk blir liksom redde. Du snakker at nå kommer Jesus snart igjen. Å, nei, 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 kommer ikke han da. Jo, han kommer snart. Og I Herrens egne 1000 år som en dag, og en dag som 1000 år. Og det jeg tenkte på her, vi skal lese litt til Guds ord. Først vil jeg gå til Timoteus. Vi skal ta det derifra og ikke hoppe så langt, for det står mer enn nok der om hva vi kristne... Nå vet jeg om du her som ikke kjenner Jesus her. Da blir det kanskje gresk litt av det jeg sier I dag. Men det viktigste å få tak I frelsen. Men det skal komme litt tilbake med mot slutten. Kanskje. Men at vi fyller oss med Guds ord og blir kjent med han. Og da leser vi fra Timoteus 3. Kapittel. Fra vers 16 først og 17. I Jesu navn. Hele skriften innåndet av Gud og nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettleying, til oppduktelse I rettferdighet, for at Guds menneske kan være fullkommen satt I stand til all god gjerning. Det vår oppgave. Vi skal hele sannheten hele Guds ord. Og det vi må gjøre, vi må bli kjent med Jesus. Og han åpenbarer seg I sine skrifter. Og det det alt vi trenger for å ha et godt liv på jorden. Den stunden vi her. Og få lov også å formidle til andre. Det vil jeg starte med. Og så vil jeg gå tilbake. Hva hvor vi hen I tiden vår I dag? Jeg skal ikke snakke om det jeg snakket om før. Det stadig det jeg blir minnet på. Men jeg synes det Bibelen taler veldig klart om det. Hva som skjer I dag? Hva står vi igjen? Vi på metta? Vi på avslutningstida? Det lennet? Det kortet? Ingen kjenner dagen og timen, men vi skal kjenne tiden. Hvor det rundt oss? Hvor folket? Hvor det med naboene våre? Jeg skal lese litt først, så skal jeg ta litt etterpå om det. Det skal stå så I Timoteus 3. Kapittel. Andre brev fortsatt. Men dette skal du vite, at I de siste dager skal det komme vanskelige tider. For menneskene skal da være egenkjærlige, pengekjære, skrytende, overmodige, spottende, ulydige mot foreldre, utaknemmelige, uten aktelse for det hellige, uten naturlig kjærlighet I uforsonlige, uten naturlig kjærlighet, uforsonlige, baktalende, umåtelige, voldsomme, uten kjærlighet til det gode, svikefulle, oppfarende, oppblåste, slike som elsker sine lyster høyere enn Gud. De har skinn av Guds frykt, men fornekter ens kraft. Slike skal du vende deg ifra. Jeg synes det her ligner på tida vår vi har I dag. Det synes jeg for livet der. Hvor det med oss? Hvor det nå innen koronatida? Vi blir mer og mer avstand. Vi kjenner at vi blir alene. Mange sitter alene og ensom. Og jeg tror det tid. Det skal være vanskelig. Og vi som bor I Norge så har overflod tålt. Hvor det med oss? Vi pengekjære, skrytende, overmodige, som står her? Uten aktelse for det hellige. Tenk på det. Tenk på hva som rundt oss. Hvor det på jobben din? Hva som skjer I dag? Hvis du sier noe så ikke politisk korrekt, hvis du snakker om Jesus og sier om ting som står I Bibelen I dag,
Hva får du da? Da får du kjenne trykket, hvis du held fram ordet I dag. Og jeg tenkte på det at det veldig alvorlig. Det kan risikere sånn at du mister jobben din på grunn av å si meningene dine snart. For at du passer ikke inn for at du helt ikke meninger. Og tar snakket om en Jørn Strand nå her, for en stund siden, og synes det var så bra levende. Og det ser vi I dag. Hvis du ikke presenterer det som rett nå, så blir du satt vekk. Og hvis du en prest I dag, så vil leve for Jesus, så blir du satt av. Jeg kjenner en nå I så stort styr, når de vet bare hva som skjer, jeg skal ikke nevne hva det han. Jeg setter på Facebook mye nå. Ja, en som kjenner godt, en som vil leve for Jesus, og mener at jeg vil ha han der. Noen skal flyttes. Hvorfor det da? Jo, for at han lever med Jesus. Det forferdelige tid, at hvis vi som lever med Jesus skal bli flyttet, så skal vi få inn teaterfolk til andakta våre, og slekte det på TV-radioen vår I dag. Jeg hører ikke om Jesus, du hører om mye annet. Ser du? Sekulære samfunnet vårt begynner å gå ned og ned og ned. Og jeg kan bare snakke for meg egen, det på andakta, jeg hører det noen morgen. Der det folk som skuespillere som bruker andakta nå. Og mange andre her. Og jeg vet ikke hva jeg står her, men jeg kan ikke kjenne noe til fra Ruto I TV-en da. Og jeg hører ikke så mye om Jesus, jeg hører bare om foredrag, om gode og slike ting. Så det holder på å vattnes ut. Nå må vi våkne opp, folkens. Vi som tror på Jesus, så vil leve for han. Og kjære, jeg så glad til dere, og jeg kjenner jeg blir rørt. Det livsviktig at vi har en menighet å stå I dag. Det livsviktig. Nå har jeg og Inge-Lise haft en spesiell kall over livet våre. Vi var på et evangeliesenter som ledere I 9 år. Det var første, og vi var I pinsemenigheten. Vi døpte oss I mål her I 96, da var de frelst. Og så var det ting, så gikk vi ut og gikk inn I senteret, så følte vi skulle varme og dele og prøve å samle folket kanskje rundt omkring, men så så vi at det går ikke, vi må be, da må vi ha skal vi starte på nytt med menighet så vi får begynne på null begynne med kjærligheten og få vekk alt det som var fuffovne tepper og sånne ting for det opplevde jeg, det var troende at det var så, nei da, det skulle ikke snakkes om ting det skulle bare legges under teppet til videre behandling det går ikke, det Guds rike. Vi må få høre sannheten, vi må ta tak I det som sliter meg. Og jeg, vi var en blåsar før, som jeg sa, ikke sant? Vi var på livet, og var der jeg var, og jeg gjorde ikke, ja, gale, gjorde noe, var noe synder, da. Men jeg trodde jeg var bra nok for Gud, og jeg trodde at det måtte være mer enn til livet her. Men jeg var ikke bra nok for Gud. Da kunne jeg gjerne feie under teppet ting, og skitt, la det gå. Men det Gud kjenner oss, han ser oss, så vi må gjøre opp. Det kan være ting som henger fra det gamle livet. Bitterhet, uenighet og slik. Slappe tampen, ikke gå, ikke bitterhet. For hvis du tror du kan drikke gifta, hvis du skal drikke gifta og tror at andre skal dø til, ikke sant? Drikk du gifta selv, så dør ikke andre til, det du selv. Slik det med det, hvis du tenker så henger til livet vårt. Og jeg har haft mye samtaler om sånne ting før. Om det var en av de verste, de som bodde I lag med narkomane og alkoholiker I 9 år I Inge-Lise, så det vet vi hva det Så det det flotteste folket det, ja. Her, på innsiden. Før så sa jeg til her gjengen der, narkomane, og det var noe, pssst. Men så fikk jeg jo bo I lag med dem. Fikk jeg se hjertet deres. Så jeg, kunne jeg være narkomane, ja. Men jeg var vokst opp på Eisvågen på Rød, I den familien jeg var. Har jeg vært der, ja, så jeg kanskje vært narkomane, ja. Kanskje vært ødelagt på mange måter, så var det, skal ikke nevne ting, men jeg hørte de verste samtalene og de beste samtalene. Så det. Men vi må våkne opp av søvn I dag, for tida vår, Jesus kommer snart igjen. Og så det der, du vet ikke hva du hører til han snart. Og jeg sier at vi kristne, vi må snakke sammen. Og vi må kjenne på connection. For du snakker som kristne, så omtrent så snakker den vegg, føler jeg. Til, ja, men kjære meg, har vi ikke samme ånd da? Har vi ikke født på ny da? For når jeg har vært frem, så vil jeg snakke om Jesus. Det vil jeg snakke om. Jesus. Og det I dag 26 år etterpå. Vi må snakke om ting I arbeid og vanlige ting. Ikke det, men det Jesus, når vi kristne treffes da, så setter vi oss ned. Nå setter vi oss ned, og så tar vi I bønn sammen, så snakker vi litt om Jesus. Det må bli en naturlig ting når vi kommer sammen. Ikke sant? Ikke bare om vær og venn og bier, og nå det bare korona du snakker om. Håper ikke du eller ikke at du snakker bare om korona. Koronaen der, og vi får holde avstand, og vi får bare gjøre det så myndighetene for å vise, for jeg tror meg på Gud enn på korona da. For han skal være oss.
Og bilklen, så finner vi bilklen da. Jeg vet ikke hva jeg skal ha nå. Vi tåler vel da koronaen, det ikke det jeg snakker om. Men vi må ta hensyn. Det må vi gjøre. Men vi må ikke bli så opptatt av det der hele tiden. At det kveler livet vårt. Vi må treffes. Og takk og lov sier vi at vi har streaming i dag. Og vi har kristne kanaler på TV. Så vi kan få mye godsolal om det stengt ned. Og det vel litt tøft det her, jeg leste sist det her, at de skjønner ikke, det folk som har skinn av Guds frykt, men fornekter ens kraft, slik skal du vende deg ifra. Tenk på det. Da prøver å lure det meg på, kanskje er det sjeliske ting, det mener som tar en, hva det er for noe? Jesus sa også den gang at han begynte å tale om skilsmisse, eller ikke skilsmisse, men det, han som hadde en kone, og så døde, og så gifte han seg 7 ganger, men han har ikke unga. Ja, hvem skal ha henne i himmelen da? Hun kone der, ikke sant? Eller mannen som var i lag med, så sa Gud til at dere går vild, sant? For jeg kjenner ikke skriftene, sant? Og heller ikke Guds kraft, sant? Det er svaret på det. I himmelen så er det ikke noe sånt som er på jorda her. Der er vi brødre og søstre, og vi skal være sammen med Jesus alle. Og vi skal være sammen alle. Og det er så stort og så godt at vi skjønner det ikke. Og jeg bruker å si det, jeg stod radikalt omvendt siden jeg var, så opplevde jeg mer på 2 måneder enn 33 år. Det ble et helt nytt liv, og når du opplevde det der, så er det ikke noen som kan ta fra det. Det er 26 år siden, og ikke det som var frast. Ja, og det var tøft, skal jeg fortelle og bekjenne, og vært vennene mine og bygde at jeg var uten troende. Skal jeg fortelle det, jeg kunne ønske av å holde i jorden. For det ga ut i så av den, og Inge-Lise at vi skulle bli frelst. Det var ikke noen som trodde da. For vi var liksom ikke typen til det med her. Men Gud kjenner oss. Han vet. Vi har haft folk i bygda, mor, som bedt for oss. Og du må be for dine. Og ber du for folk som slipper deg ikke unna. Vi skjønner ikke vårt eget beste. Vi skjønner ikke vårt eget beste. Så Gud, han ser det, og han kjenner det. Men det er det at vi må skru på kraften og få på motoren. Så vi kjenner det. Det er du som skal ut og vitne noe om meg, om Jesus. Det er ikke Nalbert, han er nok med det han står med her. Men han vitner hele tiden, det vet de. Det er ikke det jeg snakker om. Men det alle, tenk hvis alle oss en her har vunnet et menneske i år. Boom, så blir det dobbelt så mye. Og så neste år, dobbelt. Så jeg bruker å si det på 3-4 år, så hele Norge har vært frelst. For jeg er bortskjemt, for en tid jeg var på evangelsenter, så var jeg frelst hele tiden folk. Så jeg trodde det var ikke noe problem, det var frelst folk. Det var ikke så frelst, men Gud. For da levde vi i salvelsen, vi var i atmosfæren, og senteret var oppsatt av Gud, Lydvig og Lise, og han sendte folk til oss, og det var et frelst. Og så gikk jeg ut av senteret, så begynte jeg å, ja, det er mange som var til frelst, de var på møter og sånn, ikke det. Men så tenkte jeg, oi, her var det litt annerledes. Det var ikke folk frelst hver veke, hver dag, slik, så det var mye. Men hvis vi kommer inn i atmosfæren her, så kjenner vi den atmosfæren, og da brinner det noe som skjer på innsiden av oss, at folk blir dratt til oss, og du har begynt å spørre og svare på spørsmål. Jeg har en samtale en dag tidligere her, nå det var så nede at, og så er jeg rett ut. Det hjelper ikke å bli frisk, du må bli frelst, sier. For om du blir frisk, sier, det er en som ikke er kristen. For jeg kan be færre, og man kjenner Gud sier til meg, sier, ikke vits å be færre, du må bli frelst, sier, og da blir du frisk. For Gud tog også, i frelsen, så tog han også helse. Han tog ikke bare frelse, han tog helse. Så om du lever 10-20 år til, du sier, så er det ikke noe vits, du går noe for topple. Vi må tøres å si til folk det her. Vi er redde, vi skal tråkke på folk. Nå buser jo ikke ta første besøket, kanskje, hvis ikke Gud minner på det da. Men du må få snakke med folk, og dere kjenner mange av dere her. Men av og til kjenner vi bare du skal si fra. Det er ikke noe vits, det er noe evighet, og så tar du leve der eller der, så går det noe for evig fortapels. For det står noe i Bibelen, vi kan ikke legge skjul på det. Og det jeg fikk se, jeg var livredd, siste, jeg var så kallet til Gud, jeg sov ikke på en måned, og hvis de dør jeg, så var ikke jeg klar til å møte Gud. Jeg var så redd, og jeg var nervøs, jeg sagt det før, jeg sikkert har hørt det her, husker jeg var fotball-VM i 1994, og jeg satt og kikket, og jeg fikk for meg at Jesus kom igjen. Han kom ned på finalekampen på banen, og jeg var ikke med. Tenk på det. Du kan høre seg et galskap ut. Og jeg visste at kom Jesus igjen. Jeg fikk meg at nå kommer Jesus igjen. Gud måtte knuse meg, for jeg var i et hardt skal.
Og han visste meg ting, og så prøvde han meg, og jeg var sikker på at Jesus, og jeg satt bare og skålet, og det skjøt av andre for ungdom og familie, og flere har drakk øl, og tenkte, oi, må noen i hvert fall ikke drikke øl, for hun begynner ikke med. Så da prøvde jeg rettferdigere med gjerningene mine, da begynte jeg å se lenge før jeg var en troen der, og at jeg fikk på fest, og da hamnet jeg ut på, slik som jeg brukte å gjøre, og kom at, uff, og så Bonanger, og ta det siste halvåret, eller når etter ulykken av Inge-Lise, så var det da jeg begynte, for da begynte Gud å vise meg ting, at det var ikke bra. Akkurat sånne ting. Og til, kanskje Gud har vist det sånn, kanskje du kjenner det igjen, det livet du levt, mye styr og klær, men så, Gud har plan med det, for han prøver oss før vi blir troende der, for da kan han bruke det til det du har vært igjennom. Det fikk jeg se, og jeg sa, takk, Gud, at jeg var frelst når jeg var 33 år, at jeg ikke kunne bli frelst når jeg var 12 år da. Så jeg slopp over igjennom det, kanskje jeg var igjennom da. Og jeg har det ganske bra, jeg er ikke kommet i. Men så fikk jeg se at, har ikke du vært der, sa Gud, så kunne jeg ikke brukt det til det. Så du var det. For jeg var, du blir stansatt i det verdslige livet kan bli. Men det beste, det å ha Jesus til, for å vekse opp i familien, mor og far og kjernefamilien, og lære å følge Jesus fra du ung. Så det er det beste for oss. Men mest ikke mot det, folkens. Vi har ordet i dag. Tenk på det, vi har ordet i dag. Vi har TV, vi har alt så er. Så vi bruker seg for 1500 år siden, så var det ikke noen som hadde bibler, det var prester og slik spesielle det. For før boktrykkerkunsten, så var det skrevet, og det var rullet og sånne ting. Tenk på Jesu tida. Da måtte du høre på det som ble sagt. I dag trenger du ikke høre på meg. Du vet, på møtet nå, så kan du kan høre på det som Gud sa, ikke det. Men du kan gå hjem og så finner du det i ordet. Stemmer det som Jim sa i dag? Så kan du ransake gjennom ordet. Og det er det som er så godt. Vi har skrevne ord. Det er det vi har. Og det er ordet som må fram nå. Og det er kraft. Og det hjelper ikke med bare ord. Det er handling. Det er ordets hørere og dets gjørere. Og det i Brindferd, jeg er evangelist, jeg har andre natten gaver, jeg vil ikke komme dit, men det nå er for å nå den som er på gård om stupet. For jeg fikk se det i Inge-Lise, og Gud sa det, skal folk være nede og reise halve jorda for å bli frelst, gå ut i bygda og fortelle om Jesus, og det har vi gjort. Men det var ikke så artig, for vi fikk høre at Jimmy var til tulling, ikke sant? Det er bare Jesus, som er et eksempel her, så sa det. Kompis da med. Han var for ofrelst, han var frelst for 3 år siden. Ja, han ville ikke ha noe med å gjøre han, for det var bare Jesus og noen verre enn meg. Halleluja! Det er bra. Det var god nytt da, vet du. Ja. Du må ikke gi opp vennene dine og kompisene dine. Og søsteren sier, vet du, det er... Uff, nei, vi kan ikke snakke om det nå, men det er så stort. Vi skulle snakke om det, hva Gud gjør i livet der. Og her er mange som kjenner fra før. Det er et mirakel. Og du er et mirakel i bygda i naboene dine der du er. Så det er bare å fortsette å fylle på. Drikke av kilden. Tenk på, vi har fått lagt inn evighetskilde. Evig liv, Gud. Tenk på det. Tenk på å få selv evig liv, da. Gratis. Hæ? Har folk skjønt hva det var, vet du? Så stått, hadde det vært fullt, alt som heter hus og hjem og alt. Det er kilde vi kan få til evig livskilde, kara og damer. Det er helt utrolig. Vi må formidle det her, altså. Vi må formidle det til byen vår og bygda vår, så folk får vite det. Og ikke være så redd for å ikke se fra til folk. Nei, man må være forsiktig, kanskje det skal bli støtende. Ja, jeg skal love det, før du blir frelst, så må du bli støtt. For Jesus, han er knust, han er stand så feil på oss, og vi blir knust på han. For det glir ikke inn i Guds rike, altså. Vi måtte knuse oss, sier vi ikke til gangst. Og vi var der, og vi måtte på null. Og det var en vei, altså. Det var ulykke, falskjermelykke, ingen som skulle ligge i grava. Men heldigvis så var ikke det hun fikk beskjed om. Hun fikk beskjed om at hun skulle dø. Men hun fikk englebesøk da. Dette her vet jeg ikke dere alle. Det er veldig sterk vitnesbyrd vi har. Så Gud brukte ta til oss at vi skulle bli omvendt. For han så hvor hardhua vi var. Så det måtte Gud gjøre med oss. Og så måtte vi på null. Og så kunne Gud begynne å bygges opp. For du må på null, skjønner du. For hvis ikke du er kommet på null, så er du 99% frelst. Eller 99,9 kanskje. Og da får du alle omkostningene og strev under den lille prosenten. Og så er det også dem som ligger der. Så er onde null som er lettest opp. Slik som dem sier jobba med før i Inge-Lise. Og så stiller vi på lik linje. For jeg fikk se at alle mennesker er like viktige for Gud. Og alle vil Gud bruke.
og han salva til oppgave, og han salva til det, så sier han, nei, jeg ikke sånn. Nei, du kan ikke si det. Jeg var ikke sånn før igjen. Kan du tro at jeg skulle stå her og preke? Da? Og synge om Jesus på... Det var helt utfattelig for Inger Lise, for 26 år siden. Ja, det var det. Og det var sjokk for alle bygda. Og vi var på TV, og Anne Ruth, hun laget program mot oss, det den huset Anne Ruth. 26 år siden kom vi på hele Romsdalen med ansiktet, og det var tøft. Etter 7-8 måneder fremst, og så stod vi frem i radio, og alle avisene rundt i Norge skulle skrive om det her ulykke og talt som vi var igjennom. Men det var et vitnesbyrd. Og det vet jo, trø over grensen og stå frem her, tro meg på Jesus også. Ja. Og da får du kraften å stå. Og det er der det ligger. Og det står også i Bibelen at vi skal holde fast på bekjennelsen av vårt håp, står det. Vi må ikke slutte å bekjenne Jesus. Vi må holde fast, og vi må vitne om det. Og vi må fullføre verket. Vi har en oppgave. Jeg tror det skal bli en rask vekkelse nå på noen år før Jesus kommer igjen. Ikke sikkert det år her. Men du vet hva Jesus kan gjøre tenk på hva han gjorde på 3 år på jorden her. Og han har ikke fly, han har ikke bil, han har ikke mobiltelefon, han har ikke steaming, sånn som jeg bruker å si, streaming da. Han kan ikke se noe. Ikke sant? Og alt det som skjedde, og hvis alt det som skjedde bare når Jesus så på jorden her, skulle være oppskrevet i Bibelen, så har ikke vært plass til alle verdens bøker, står det. Og vi skal gjøre større ting enn hva Jesus gjorde. Tenk på det. Og så sier jeg, nei, jeg ber noe kjære Gud, hvis det er sånn. Så jeg ber vi en gang, så gir vi opp. Nei, jeg fikk ikke svar. Nei, vi må trenge oss på Guds rike. Gud vil jo at vi skal trenge oss på. Vi skal rive Guds rike til oss. Vi må ikke gi opp. Vi må trenge oss på. Be og be og be. Og jeg er ikke noen bønnemenneske. Så jeg sa, Gud, du må lære meg å be igjen. Men jeg går nå og sukker og taler til Jesus hele tiden. For det er det bønnen er. Men da sommer så er salve så be og be og be. Ja, det ber du ikke, så får du ikke, sa Gud. Be skal vi få, lett skal vi finne, bank på så skal lukkes opp. Enkelt og greit. Ja, jeg får ikke bønnen, jeg ber jo. Nei, men da får jeg ikke svaret. Ja, Gud, hvis du vil. Nei, hvis du vil. Vil du bli frisk, sa Jesus og Bartimeus. Han var blind, nei, vil du bli frisk? Hva vil jeg skal gjøre for det? Jeg skal bli senere, sånn som jeg fikk se. Så så han troa. Fikk han hatt synet sitt. Plutselig at han fikk et åndelig syn. For det er viktigere å ha tak i det åndelige synet. Han fikk både frelsen og helsen henne. Ja, i samme regne. Så det er viktig at be og treng deg på Guds rike. Og prøv Gud. Ikke sette bare på møte om. Ta her og kjedel og snart ferdig nå. Gå hjem og neste søndag på møte. Det er ikke noe kristen liv altså. Det finnes ikke noe liv. Jeg har ikke tåret så godt på en lekeforsamling før jeg var frelst. Jeg var i barndom på basar og sånne ting. Men mange kommer inn her og faktisk møter Gud, og synes det er så stort. For vi var så giret på Jesus, og hvis vi var på gamle siden, og en afrikaner som preket, og folk datt, og tenkte, hva så gal ut dette her? Og da var jeg frelst, altså. Tenkte, hva i alle dager er det for slag? Så gjorde Inger Lise, vet du, fikk møte og kraft av, og tenkte, det var noe lalt det her. Så vi fikk biff ganske snart, og det er bra å få biff ganske snart. Så lærer vi etter skikkelig mat, og ikke drevet på melkestadien når du er frelst i 40 år. For det er ikke noe liv. Da har du bare kommet dit, og der står du. Da har du opplevd mye tragisk hvis du er kommet dit. Men drikk av kilden hver dag. Fyll det med Guds ord. Få næring, og det skal vi gjøre. Og så vi tar med det siste her. Full for tjeneste av de. Og hvis vi går fra nå skal vi ta Timoteus 4, står det. Det er det. Her er oppgaven min, og det er de jeg. Jesu navn. Han sa til han, Paulus her, jeg vitner for Gud, det fra første verset, og i Kristus Jesus, som skal dømme levende og døde, og ved hans komme og hans rike. Nå leste vi om det som skal skje, hvor det skal være på jorden her i siste tiden. Og det sier leste, det er endetidens mennesketyper. Og slik skal det være, og så skriver Romebrevet om ting der, hvor det skal være på jorden. Vi skal kjenne Gud, men vi går vekk fra den, så vi er pålagt av plager, og det er for at vi går stikk imot det som Gud gjør. Så er det derfor at vi får et sinn som ikke duer, står det. Og det skjer nå, mye rundt oss i kommittéer og ja, regjeringer, mye kanskje folk der. Det er et sinn som ikke duger.
För det gör ugudliga ting och då lättar Gud bara håll på. För jag ska fortsätta med det ugudliga där så håll på det rättfärdiga ska fortsätta med det jag gör. Och vi blir lysare och lysare. Stjärnor blir lysare och lysare och mörker blir mörkare och mörkare. Så det kommer en väldig konfrontation, det måste du vara klar över. När du ställer dig framför Jesus snart. För att du kan inte säga det som Guds ord säger. För då riskerar du att komma i fängsel snart. Och du blir insatt för att du talar Guds ord. Så det är väldigt tid att du är väldigt bönhörande och be över en tid att du får visdom till att svara. Och visdom att leva livet med Jesus rätt och slett. Och att du får visdom också. Det tränger vi. Och det är hållt på mig. Nu ska vi gå på to. Så står det här. Timoteus 4:2. Vi läste i första i stan. Står det här. Förkynn ordet. Var rede i tide och uttide. Overbevis i rättesätt och tröst. Med all tålmodighet och lära. För det ska komma en tid. Då de icke ska tåla den sunda lära. Men efter sina egna lyster ska de ta sig lärare i mängdevis eftersom det klör i öre på dem. De ska vända öre bort från sannheten och vända sig till äventyr. Men vad du är dru i alla ting, lid ont, gör en evangelistgärning, fullför din tjänste. Här är det som sker med oss idag. Läste det så var i tredje så läste du det. Det kommer i tid men jag vill höra det så behaga oss. Det är så klör i öret. Ja, vi vill leva våra egna lyster. Du vill vara själv och vad du ska göra. Kanske vem du ska gifta med. Och det är klart att du ska göra det då. Men i Sverige var gift med Inge Lise. Jag kan inte bara förtälla en historia. För det tål inte dagens lys här. Så det. Men det gör det då. Men det är bara det att det var helt annan utgångspunkt än det med det så du kan göra. Så är en troende hvis du inte är någon. Be till Gud. Ja, nu må du sända med rätte kono. Eller rätte man. Men så må du ha tid att vänta på det då. Tänk så många gör och ta känner från övergångscentret. Det var så jag var så lätt att jag skulle gifta sig och så var det styr och så fora frågor om det igen. Så det går inte att hålla på sånt så då. Vi må vänta på rätte tid. För först må vi få orden på oss själv. Kristliv och så vi är uppgående människa. Så finner du ej alltså så är uppgående på samma. Så Gud kvör dig och samman. Så de har ondlig kontakt. Och så kan de börja att gifta och få barn och familje. För vi ser nog av det idag. Det är unga som är för unga. Ja. Det är unga för unga. Inte arbeta. Inte. Det här är tre unga med tre forskjellige. Kanske fyra. Ja, men här är själv med en son vår. Men det är något släck som var för. Men han är gifta så kommer dit. Och släck kunde jag vara. Kunde jag vara också sån för mig. Men i heldigvis. Så jag kom in på spåret och jag träffade några fantastiska damer här. Och då hade det varit det. 36 år med vår gift nu. Jag skulle snacka om här något skilsmisse här. Men var 9 år utan Jesus. Då var det lite sån då. Ja, lite sån, inte sant? Jag kunde inte snacka om allt liksom. Men så kom Jesus. Vroop! Det är äktenskap. Då började vi att be sammen. Vi började att be sängen. Vi är kära Jesus. Oj, vad flau att du tänker på Inge Lise nu. Och hon har börjat att be. Oj, kär mig. Med skämtes. Det var ett nytt liv. Men förstod det inte. Det var nog på söndagsskola. Men det var så ovant. Det var helt ovant alltså. Det är inte stort. Det är samma som ett barn blir fött där. Så är den hjälpeslös. Så är den fin inga salbart och från sina. Den är liten. Man måste passa oss på. Man måste mata oss. Och släcker vi igenom vi är nyfötta. Med Jesus. Vi måste mata oss. Och då rotar vi dit. Men när du blir 10-12 år och så helt på allt. Liksom så där. Då är det inte så hårdigt. Vi må vuxa underligt sett. Sån är det. Men när du har varit frälst i 40 år och fortsatt att spöta ut maten din. Och må skifta bleja på det. Då är det på tiden att vi vaknar. Så nu är vi vuxna vi så här idag. Och nu vill vi bestämma oss att vi ska följa Jesus. Och förkynna ordet och gå ut. För det är tid för allt och det är inte någon mänsklig ålder i vuxen i Guds rike. Det kan gå sån, det kan gå sån, det kan gå sån. I fick sån i vår väldigt bra lärningskurv i Unge Lise. Så var ett satt bestyrare på ett evangelicenter. Det vore frälst 1 år och 8 månader. Ja, det var inte någon som trodde. Det går inte bra. Ja, jag visste det gick bra för man kallade för Gud. Gud kallade oss 5 gånger och sa nej, vi vill inte på något center. Men Gud sa, du ska, eller ska han tala till oss. Vi ska inte tala om det. Men det är också så jag känner oss vet det där.
Og det var det mest største og velsignet jeg stod I verden. Men jeg flet meg ut mer med det, og det var tid for det, og nå det tid for andre ting. Så gå! Ikke tenk på pengboka di, hvor mye du har, og da, nei, det går ikke, da går du konkurs. Ja, jeg og Inge kunne gjort det. For vi har bygd hus, vi har unger, vi har alt med. Og så kom jeg på evangelsenteret, så gikk vi fra den lønna til den lønna. Hvor hva her, oh Gud? Her, bare følg med du sånn, så skal jeg vise det. Og det gjorde han. Ja, det forsvant, ja, men det vokset der. Så vi har alt og mer enn nok til alt. Det velsignelsen snakket han ut her om å gi til Guds rike sak. Vil du bli rik, så gi til Guds rike sak. Men du blir rik her. Det ikke akkurat så kronen, for vi har nok til alle I Norge. Hvis vi bærer oss åt som vi skal, så vi sier, ja. Da det slik bonde vet, da. Men det ikke sikkert alle vet hva det for noe. Ikke sant? Der det ligger. Det overflod I Guds rike, det. Så Gud han så viser, klart Gud kjører jeg for oss, han ansvaret, han tatt imot oss. Han vil at vi skal leve for han. Og så be om å få deg nå til å nå naboen din for Jesus, nå vennene dine, flokken din, alle som rundt deg, for det det som hjertet. Tenk på det at du har en sjel der som her på går ut om stupet, så må du ta tak inn, så den ikke går dett ned og sleser her, det går for tapt da. For det veldig alvorlig. Står Gud skal kreve blod av det hvis vi ikke advarer står og tar det grep I mange ganger og tenkte Gud til, kanskje Torus ikke sier noe for Gud minner på ting og må rette seg og så svikter du rett så ja, gjør det for vi det mennesker og vi, hvis Gud sier at nå skal vi fare på sykehus og be for han så tenkte jeg, kjære meg det ikke så enkelt å gjøre det kanskje hvis Gud sier det men jeg tror det, jeg opplevde det at Når Gud gjør og kaller etter sånne spesielle ting, så får du, du blir så overbevist, du får sånn en kraft at du gjør det, så kommer du så, ikke vet du hva du skal si, kanskje en gjør noe, men det viser seg at når du kommer dit, så det åpent og stilt, og får fred til å formidle, eller be, eller snakke, hva det Sånn Gud, han helt unik når det gjelder. Han bare spør oss, vil du gå? Og så begynner han å bruke det. Og hvis du ikke vil gå, ja vel, så tar neste inn, flytter han lysestaket inn, så går du glipp til velsignelsen. Sånt? Og så ikke alle som skal gjøre det samme heller, ikke det jeg mener. Så forkynn ordet, var redd I tid å utyde. Og vi må bare komme oss opp av stolen, ikke sant? Vi frelst, og ungene skal begynne å gå av, ikke sant? Da det litt sånn, ja. En sånn svarta, så en gang på senteret, en tale sånn at jeg sa til oss, ja, hvor går det med? Ja, inn opp på beina da, liksom, ikke sant? Vi må komme litt lengre enn å bare stå og vugge, ikke sant? Vi må få stabil og stødig og gå stødig. Ja. Vi må komme litt lengre enn å bare være på beina. Ja, vi noe frelst. Nei, det et liv, sånn da. Det et herlig liv med Jesus. Vi har fremme om oss. Og jeg kan snakke om det livet. Vi lever med Jesus I 26 år og ikke gjort oss noe vondt enda. Gjort oss bare godt. Men prøvelser kommer, ja. Men det for å overvinne. Det ikke hvordan du har det, men hvordan du tar det, kjenner jeg han på Visjon Norge. Og det sant. Og de skal fortelle dere at det har vært mange støter. Men det går til seier all vei. Hvis du følger Jesus. Så Gud velsigne deg. Hold fast på Jesus. Gå så sterk som du Han vil gi deg visdom og kraft og ord I rett tid. For vi skulle gjerne haft krafta for oss. Jeg har kommet I tenkt alle veker på å ta møte her. Og jeg vet, jeg fikk det her, jeg skal tale om det her. Det som om, men det ble noe helt annet enn jeg egentlig kanskje tenkte. Men sånn det. For da det Gud som taler. Jeg har sluttet med å si, jeg har det noen ganger her, og det var greit nok alt det. Men du blir så bottet til, hvis du blir som en undervisning, og når du taler til kamera, så følte du liksom, du redd for at, det stolthet der. Stolthet og ærgjerdighet, og det fint å ha det. Men det ikke du som skal preke, det Gud som skal preke. Og når vi på, les Guds ord, bruker Guds ord, lever over livet vårt I hverdagen, så flyter Så det viktig å tale om Jesus, for du bensin på bålet, og jeg blir så bogira I at det helst. Du spør meg, en dag jeg kommet, og har jeg bedt for noen hatt, og truffet noen på arbeid, for jeg fjerner rundt, ikke sant? Ho, nå dagen redder seg. Du var fri, ikke du? Ja, for da har jeg fått snakket skikkelig på botten, for da stod jeg, kikket på en menneske, som sa, kjære Gud, nå må jeg få være et bønnesvar I dag, altså. Nå må jeg få være et bønnesvar, Gud, sa Og da fikk jeg være det. Jeg har ikke bedt den bønnen, så har jeg ikke gjort noe skjedd Da fikk jeg se, for jeg trenger å se det jeg.
Be, så skal vi få. Nå ba jeg, kjære Gud, bruk meg. Og jeg var løst til å si noe om Jesus. Og det fikk jeg sagt den dagen. Og det var veldig bra, det må jeg si. Jeg skal ikke begynne å si mer om det. Men det tar at det må bli naturlig å tale om Jesus i hverandre. Så, Gud velsigne deg. I dag vil jeg be for dere. Vi har ikke lov å ta på noen. Jeg vil synge en sang, og så vil jeg be litt, og så vil Inge-Lise komme over med å be. Og du kan være med å be. Krogseth? Hæ? Krogseth? Du kan være med å be litt for menigheten vår og etterpå. Men jeg vil synge en sang først. Så ber vi, for vi må ha tid å be. Og nå ser jeg klokka ikke kommer her enda, så i dag var jeg kort. Eller det var akkurat slik som det skulle være, kanskje. Jeg følte at nå amen. Så nå synger vi en sang, skal vi be litt sammen før vi avslutter møtet. Kanskje jeg får med meg en bassgitarist, kanskje, eller? Syng. Jeg vil synge en sang, så jeg sunger veldig mye. Den som du kjenner godt, så skrev jeg nå. Jeg synes den i hvert fall hjelpt med og fylt med og fylt veldig mange andre mennesker når jeg sunger den sangen. Ja. De kan den være utenatt, kanskje, men de sender slik, men begynner å se på sånn teksten. Kjære Jesus, nå bevarer vi roa her, Jesus, og så møter du hver enkelt her. Ære og pris et navn for deg. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Der så mange kristne som ikke kan forstå den gleden som vi eier både inni og utenpå. De ser ingen mening i å prise Jesu navn. De heller vil ha jamring, ja og gråt, ja det går an. Men om vi danser litt nå, så skal du klart forstå at Jesus han har sagt, la det synes utenpå. Vi som en by som ligger på det fjell. Vi som et lys på en sen vinterkveld. Så få en ny berøring nå, få en ny berøring nå. Det hjelper ingenting om vi er hellige utenpå. Om kraften den er borte, vil ut fattiga. Kom og bøy deg ned med korset og få en ny berøring der. Mange er så opptatt med alt som foregår. De ser ikke verdien i det bortkomne får. De heller vil ha stillhet og ro for seg selv, mens englene de jubler og vi sammen med dem. Så få en ny berøring nå, få en ny berøring nå.
er ingenting om vi er hellige utenpå. Om kraften den er borte, vi lutfattige er. Kom og bøy deg ned ved korset og få en ny berøring der. Brødre, søstre, vi må spørre oss hvor vi er. Ser vi klart virkeligheten? Gud gjør jo mirakler. Er det ikke på tide at vi innenfor Jesus står? Kler av oss sin helligheten, så vi kraften fra himlen får. Halleluja! Så få en ny berøring nå, få en ny berøring nå. Det hjelper ingenting om vi er hellige utenpå. Om kraften den er borte, vi lutfattige er. Kom og bøy deg ned ved korset og få en ny. Så få en ny berøring nå, ja, få en ny berøring nå. Det hjelper ingenting om vi er hellige utenpå. Om kraften den er borte, vil utfattige. Kom og bøy deg ned ved korset og få en ny berøring der. Ja, bøy deg ned ved korset og få en ny berøring der. Halleluja, Jesus. Takk, Herre Jesus, at du bøyde deg ned for oss, Herre. Du gikk på korset for oss, Herre. Du døde for oss, Herre. Du sa alt er ferdig. Kom, sa du. Og hjelp oss, Herre, så vi kommer til det, Herre. For vi har fått et liv med det. Når vi kommer til det, så får vi et evig liv, Herre. La vi se det, ta vare på det, og gå ut i den tiden her, Herre Jesus. Og vi ærer Jesus at den helgen går på besøk på benkene nå, Herre Jesus. Så rører du ved folket, Herre Jesus. Jeg ber at du har åpnet hjertet her i dag, Herre. Du taler til folket, Herre Jesus. Gi dem glede, Herre. La deg forstå din glede. For gleden i Herren er usagt, og det er i sitt nå i alle år, Herre. At det er bare du som kan gi den ekte glede. Åpne øynene våre så vi kan se hvor rik vi er, Herre. La vi få se den rikdommen som du har gitt oss, Herre. Takk at du helbreder oss også, Herre. Du tog bare frelsen på korset, og så helbreder, Herre. Nå ber jeg at du går på hjertebesøk. Du går på fysiske besøk her, Herre Jesus. Du ser skuldre, Herre. Du ser fota, så er det ikke bra her. Ber at du griper inn, Herre. Du ser hele legen med kroppen som er oppspist. Du ser at det er vanskelig, det er smerte, Herre. Og jeg befaler Jesu navn at du tar i dag, Herre Jesus. Takk at du, Herre, det er du vi kan gå til, Herre. Du har det evende ord, og du er seier i Jesu navn. Derfor takk for at du rører ved hver enkelt her, Herre. Og takk at du åpner hjertet her nå, så jeg kan ta imot helbredelse, Herre. Takk at du er god, Herre. Du vil oss bare godt, og du vil oss
til all god gjerning, Herre, har du sagt at vi skal stå på dette ord, gå framover, og du skal være med og stadfeste ordet med tegn under. Å, Jesus, nå vi i menigheten din, Herre. Vi dine barn, Herre. Og du ser at du sagt med ditt ord, du skal helbrede. Og du sendte ditt ord, og du helbredet alle, Herre. Det blir helbredelse for alle innom menigheten her, Herre. I Jesu navn. Det ikke noe som for stort, og ikke noe for lite for det, Herre. Takk, Herre Jesus. Takk for helbredelse. Takk for legedom, Jesus, i dine sår, Herre. Å, Jesus, du ser hver enkelt hjerte her. Er det noen som ikke kjenner deg, eller osikker, Herre? Takk at du må åpne hjertet der i kveld, og han får lov å komme til det, Jesus, og si ja til det i kveld, Herre Jesus. Vi bare ber om det, Herre, at du skal være møte den person som sitter i kveld, Herre, som er osikker på sin sak, Herre. Reis opp igjen, Herre, og stå, takk, Herre. Takk at du frelser her i dag, Herre Jesus. Takk, Jesus, at du åpenbart, Jesus, ditt ord for folk i dag her. Ære være ditt navn. Å, vi ærer det. Så legger vi fortsatt menigheten i dine hender. Å, takk for at du ormer i dag, Jesus. Takk at det du, Herre, som ormer i dag, og ingen andre. Og ditt ord er gått ut, og du stadfester med tegnet under. Amen. Halleluja, far. Oh, karantu parant. Kurashata turan tura karantu paranta. Kurashatu. Karantu paranta. Kurashatu puruta. Jesus. Ikke meg makt og ikke meg her og der, sier Herren, men med min ånd, sier Herren. Jeg skal fylle deg med min ånd, sier Herren. Du har gått så lenge borte fra meg, men nå skal du få se det du har lengtet etter i mange år. Jeg skal fylle deg opp, jeg skal brenne bort alt det smuss og det tvangstanken og alt som har vært i ditt liv. For jeg er Herren din Gud. Du har hørt og lært så mye, men du har fått feil signal. Du må komme til meg, mitt ord. Det er mitt ord som er sannhet. Og når du går til mitt ord, så skal du finne alle de svarene som du har lett etter i mange år. For jeg er din Gud. Jeg har sett deg siden du før himmelen var skapt her, så jeg deg da du enda var et foster. Jeg har planlagt ditt liv, mitt barn, men du må komme til meg. I dag har jeg satt opp en åpen dør for deg, og ingen kan lukke deg til eller åpne den for jeg. Jeg har satt den opp. Kom til meg i dag. Gå inn gjennom døren, så skal du finne hvile for din sjel. Du skal få mat i mitt hus. Du skal aldri gå trøtt. Du skal finne, du skal spise og spise, og ikke bli mett, for jeg er en kilde. Jeg er en levende kilde som du har lett etter i mange år. I dag er dagen din. Gå ikke som du var før, men du skal bli helt ny. Jeg vil skape noe nytt i deg, og du skal gå og se at jeg er den jeg har sagt at jeg skal være. For jeg er en Gud, sier Herren. Amen. Jeg vil takke deg, himmelske far. Vi priser ditt navn, Herre. Takker deg og ærer deg. Jeg vil be, Herre, at du åpenbarer deg for hvert eneste menneske som er her, og som ser på, Herre. Og du, Herre, åpenbarer hvem du er, Herre. La det bli kjent. Må du bli kjent, Herre. Må kunnskapen av deg på dette stedet skal forøkes. Der vi setter vår fot, i dine by, i ditt land, så skal ditt navn lyde, Herre. Og kunnskapen om deg skal bli stor. Og vi skal spre den med som en velduft. Halleluja. Jeg takker deg, Herre, at du lesker oss og forfrisker oss. Å, er det så mange trøtte sjeler? Å, du er så trøtt i din ånd. Du er trøtt. Men Herren, han vil leske deg og forfriske deg. Og du skal få reise deg i han, så gjør deg sterk. Bli sterk i Herren og hans veldige kraft. Og han vil mette deg, han vil mette din sjel, og han vil fylle din ånd. Og jeg takker deg, Herre, at du vil gjøre det. Et Guds ord. Og det du sier, Herre, det er sant. Det står i ditt ord. Jeg bare priser deg, Herre. Amen.
Takk for at det en ny tid I dag. Takk, Jesus. For du som her, og for du som ser på. Det en ny tid, fordi du beslutter at det du vil ete mer av Guds ord, du vil be mer, du vil bli døpt til den hellige ånd og ild. Sharala masu koyo masu pampuro la mandura nasiki na masu ibaranduro la masi kinduro la santo I Jesu namn la det ske la din helige ild brenne I våra hjärta o bara vaso kunduro la manto I Jesu namn det ska vara ett skifte det är ett skifte idag herre o bara masu kando och vi tackar för din ild som ska bränna I allas hjärtan Åh, la det bli en ny tid. La vi få se det, Herre. La det komma nöd över oss. Åh, rabandona namsikina maja. Åh, rabandoro losikina maj. Alla bandoro losindi. Vi prisar dig, Herre. Och tackar dig att du ska göra det. Med din ond, Herre. Med din ond. Med din ond. Vi tackar dig och ger dig all ära. Vi prisar ditt namn, Herre. Och tack för att vi kan bara... lägga allt på dig alla bekymringarna så vi gått och bärt på du så här och du så ser på åh det häktar sig på oss men vi kastar det ifrån oss vi kastar det på dig herre alla bekymringar du så här bekymringar för barnen dina det många här som har bekymringar för sina barn där barnen inte är med I ditt rike ändå herre jag tackar för väckelse ja. Och jag tackar också för det att det Du mor som ber och du far som ber eller du nabo som ber. Jag ber herre att de ska veta Gud ligger lov igen. Jag ber herre. Kommer din nåde, kom över dig herre med din ond herre. Så de får syndenöd I sina hjärtar och vänd om. För de vet vägen. Men de står på valg. Och jag ber dig herre om att gripa in och göra ett verk med din ond. Jag ber för försvaret, jag ber för skolverket, jag ber för hälsa, jag ber för brand och jag ber för politi. Styrk dig herre, led dig herre. Du vet hur du ska gå in. Men vi ber frimodig om att du ska gå in I ledarskapet. I kvar enkelt division med din ond herre. Jesu namn. Amen. Syng med på refrängen på när en härlig låsang. Mitt hjärte ser till Golgata. Vår Jesu blod blev öst för mig. Namn
hans kraft igen. Hans lys skall tvinge mörkre här. Då skall vi vara i hans glas.